En gang handlet folketrygden om å yte etter evne, få et behov, men så fant jo politikerne etter hvert ut at vi har ikke råd til den samme folketrygden som før. Så i stedet ble altså pensjonen, eller alderspensjonen i folketrygden, til en slags konto som kun fylles opp hvis vi greier å stå i jobb lenge. Og de som ikke greier å stå i jobb lenge, de må klare seg, som vi har sett, med en pensjon under fattigdomsgrensa. Det er realiteten. Og du mener norske politikere siden 90-tallet her har gjort en stor feil. Hva er det? Ja, feilen er at de i likhet med kollegene i Europa fikk det for seg at trygden måtte kunne brukes på en annen måte som produksjonsfaktor, som ble sagt i papirene, til å mobilisere arbeidskraft til markedet, og behov kom i bakgrunnen, mens atferdsstyring ved hjelp av penger kom i forgrunnen. Og vi fikk slagord som at det skal lønne seg å jobbe. I tillegg, et annet slagord, vi skal gjøre arbeid til førstevalg. Da må jo alle som ikke er involvert i dette selv tro at ja, de som søker trygd, de har jo ikke arbeid som førstevalg. De vil jo velge trygd, som om det var et valg man gjorde. Altså, folketrygden ble jo til i en tid da man anså det som normalt at folk flest prøvde å forsørge seg etter beste evne, og når de fikk problemer på grunn av at de ikke var etterspurt på arbeidsmarkedet, eller at de var syke, ja, så måtte de ha en inntektssikring, og det skulle folketrygden gi dem. Men så ble det altså sånn at i stedet for økonomisk trygghet, som det står i folketrygdens formålsparagraf, at trygdens oppgave er å gi økonomisk trygghet, så har man nå funnet ut at økonomisk utrygghet er måten man skal få folk i arbeid på. Så det menneskesynet, det gjennomsyrer og har gjennomsyret politikken, sosialpolitikken, siden 90-tallet, og derfor så hjelper det ikke om NAVs førstelinjetjeneste er så hyggelige som de bare kan. For det ligger et underliggende budskap i alle NAVs ordninger og de endringene som har kommet til folketrygdloven siden 1990, hvor den mer og mer skulle tilpasses denne nye arbeidslinja, eller mistillitslinja som den også kalles. De møtes med mistillit, og de føler det, og skammen er vendt tilbake i hjelpesystemet. Og du tar den videre her for oss, Elisabeth Thoresen. Velkommen tilbake til deg. Ja, så hva helt konkret er det disse politikerne nå kan gjøre for å løfte disse ut av den situasjonen de er i? Det er å øke grunnbeløpet. Grunnbeløpet, det bør økes til 150 000 kroner, unnskyld. Kommer opp på ca. 300 000 i året. Og når da skatten er trukket fra, så holder de seg forhåpentligvis over fattigdomsgrensen. Og på den måten så vil også de som har vært i jobb i mange år og har egen opptjening, få noe mer. For det er dette vi må. Og jeg har lyst til å si det også, at det som har vært gjort fram til nå, det virker ikke. Det ser vi på alle statistikker. Vi har hele tiden kjørt en linje som har gitt mindre i inntekt. Og nå må vi begynne å lage en sosialpolitikk som fremmer god helse, menneskelig utvikling og læring. Mennesket må settes i sentrum. Ja. Er dere villige til å gjøre det, å øke gulvet? Vi har ikke foreslått det i vårt budsjett. Vil det Arbeiderpartiet gå inn for å heve minsteytelsene slik at det er, man kommer, som Thoresen sier, i det minste over EUs fattigdomsgrense til 300 000? Vi husker at EUs fattigdomsgrense per i dag ligger på 260 000. Vi har prioritert annerledes.